Hei og velkommen til Bokbad med Løren. Jeg er Silvia Seres, og gjesten min i dag er Sigrid Bratlie, som har skrevet boken Fremtidsmenneske. Velkommen, Sigrid. Takk skal du ha. Ellers pleier vi å introdusere folk i Løren med å snakke om deres titel og organisasjon, men i akkurat Bokbad-serien starter vi med boka. Serien er som nevnt i oppvarmingen rett og slett vennlig samtale om en bok du har skrevet nylig, som inngår i, la oss si, saksprosa om det som kommer. Sigrid, før vi starter samtale om boka, så har jeg lyst til å spørre deg litt om deg selv. Fortell oss litt om din bakgrunn. Ja, jeg er egentlig litt sånn avdanket akademiker, vil jeg si. Altså jeg trodde jeg skulle bli forsker. Jeg tok en utdanning innen molekylærbiologi. Det gjorde jeg i Storbritannia. Og så dro jeg hjem igjen etter masteren og tok en doktorgrad ved Institutt for kreftforskning på Radiumhospitalet. Men omtrent samtidig som jeg gjorde det, så begynte jeg å få smaken for å formidle vitenskap. For det jeg så på en måte alt dette spennende som skjedde, og hvordan det påvirker samfunn og politikk. Så jeg begynte å blogge litt om det, og bestemte meg deretter da for å forlate akademia, og tok en jobb i Bioteknologirådet, hvor jeg da jobbet en del år med formidling og forskjellige saker, politiske saker, knyttet til bioteknologi. Og så har jeg da, utifra det da, fortsatt denne formidlingsinteressen, så da kom nå tida til å skrive det ned, i bokform. Så nå har jeg tatt alt jeg vet om bioteknologi, og det, hvordan det kan brukes på mennesker, og puttet det inn i denne boka. Men du har hoppet litt fort over kongens gullmedalje. Ja, ok, vi kan spole litt tilbake da. Ja, jeg var jo, altså det var da jeg var på Radiumhospitalet, så tok jeg doktorgraden min der på egentlig ting, hvordan celler oppfører seg, både når de er vanlige celler og når de blir kreftceller. Og bidro kanskje da med en liten brikke i et veldig stort puslespill om kunnskap om kreft. Men det var jo da noen som syntes at det var et såpass viktig bidrag til det puslespillet, at de valgte å gi meg kongens gullmedalje for avhandlingen jeg skrev på doktorgraden. Det er ikke så ofte man får kongens gullmedalje for doktorgraden sin. Nei, det var jo da man får en student hvert år på hvert fakultet ved Universitetet i Oslo får den medaljen for den beste avhandlingen der. Ja, så, ok. Ja, så kult. Det var jo veldig stas. Da fikk jeg dra og møte kongen selv. Ja. Jeg fikk audiens og fikk fortelle han da om blant annet bioteknologi. Så, ja, så gøy. Veldig bra. Ja, det var bra. Veldig gøy. Og så, du er engasjert blant annet i hvorfor det? Ja, det er jeg. Jeg synes det er veldig viktig å inspirere de kommende generasjonene til å søke kunnskap og bli nysgjerrige om alt det spennende man kan finne ut av. Så hvorfor det? Det er en slags et forskerprosjekt for barn. Der de kan forske på akkurat hva de vil, og så lager de det, de gjør på en måte nærmest et vitenskapelig arbeid, hvor de skriver det sammen og lager en poster, og presenterer det da, hva de har funnet ut. Og dette kjøres da i regi av egentlig foreldre og organisasjonen, hvorfor det, til skoleelever i Norge. Så det synes jeg er veldig motiverende og spennende å jobbe med. Ja, veldig bra. Og så kommer vi til, altså egentlig så har du gått også ut av Bioteknologirådet nå, og jobber selvstendig. Kan ikke du si litt om den organisasjonen som du var med på å grunnlegge nå? Ja, det er egentlig bare en liten del av det jeg gjør, og egentlig så er det et slags alibi for å skrive bok og sånne ting som jeg har gjort der. Men jeg har også to faste jobber. Jeg jobber delvis i Kreftforeningen og delvis i Norsk Landbrukssamvirke, hvor jeg da er spesialrådgiver om bioteknologi og genteknologi. Så både medisinsk bruk, og også bruk innen mat og landbruk og sånt. Ja, så gøy. Så, ja, så denne private virksomheten min, den er som sagt, jeg holder en del foredrag, og så skriver jeg litt og sånn da. Mm. Det er liksom for å ha det rommet til å gjøre det som jeg synes er spennende for meg selv. Ja, mm. Ja. Jeg kjenner meg ganske godt igjen i riggen. Så avdanket akademiker, jeg kjenner, you and me.
Men det noe med den der utålmodigheten på formidling, fordi altså, universiteter formidler jo kunnskap, og professorer gjør jo det, men det som jeg savnet i akademia er tillatelsen til å snakke til folk flest på en sånn populær, forståelig måte, på en måte som engasjerer dem, for det ble sett som litt vulgært egentlig i akademia. Ja, det jeg helt enig. Og det blir en annen måte å snakke til folket på, når man snakker med den akademiske bakgrunnen. Men jeg mener jo det utrolig viktig at man klarer å ta det ned på et nivå som kanskje gjør at det knyter seg litt i magen av og til, som akademiker, men på et nivå da som folk flest forstår hva det som skjer, og hvorfor de skal bry seg om forskning og vitenskap. Jeg tror det siste du sa kjempeviktig, for jeg tror at hvis folk skal bry seg om hva Norge skal gjøre i denne digitaliserte fremtiden, vi går inn i fjerdeindustriell revolusjon, også de påvirkningene det har på genetikk og så videre, så må de kunne noe om det, og de må bli invitert litt i denne her innvidde sirkelen, eller så blir fremtiden en fest for spesielt inviterte. Og liksom, hvis du må ha en doktorgrad for å ha det bra i fremtiden, så tror jeg det blir et litt rart samfunn. Ja, jeg helt enig, og jeg ser jo at det skille mellom på en måte vitenskapen og samfunnet for øvrig, det jo en viss risiko for at det bare blir større hvis man stadig, hvis det blir mer og mer komplisert, ikke sant, all denne kunnskapen. Så det å tilgjengeliggjøre det for folk flest, for det jo de som til syvende og sist skal dra nytte av for eksempel teknologi da, som blir utviklet, og at det skapes tillit og forståelse for hva det disse teknologiene faktisk kan gjøre da. Og jeg, hvis vi fortsetter bare på det sporet bittelitt før vi kommer til fremtidsmennesket, så tenker jeg at, la oss si, min motivasjon med å problematisere ting i denne teknologipolitikk-serien som også Learn lager, det at vi må få folk flest på gata til å begynne å tenke at det noe spennende politikk i balansen mellom personalisering og personvern. Det har skjedd noe rart rundt smittesporingsappen som jeg burde også forstå. Det noe som kommer til å skje med alle jobber, det noe som kommer til å skje med livslang læring, det noe som skjer med disse algoritmer som etter hvert styrer byene våre. Og du trenger ikke nødvendigvis forstå algoritmen eller dataen, men du må forstå hvor skal du føle deg invitert inn i debatten om denne fremtidsstyringen av samfunnet vårt. Og jeg tenker at akkurat like mange spennende problemstillinger må det være innenfor bioteknologi som du driver med. Altså, genetikken kommer grunnleggende til å endre måten vi driver både med medisin, men kanskje også med menneskedesign og mat og, ja, naturvern, alt. Det kommer til å berøre absolutt alt av det vi gjør i fremtiden. Når det gjelder dette med biologi, så blir det fort veldig sånn nært, for det dreier seg om både oss og det som vi har rundt oss. Da. Så ja, det vil få grunnleggende betydning. Og det som veldig viktig at folk bare ikke kommer i en sånn situasjon hvor jeg synes nesten vi var litt med genmodifisert mat, og det kan du hjelpe meg da med å bare ta broen og videre. For det ble veldig fort sånn at nei, vi bare imot. Ikke sant? For vi vet ikke helt konsekvenser, og derfor så vi imot. Så teknologien kommer med masse gaver, og en del av dem rett og slett umulig å si nei takk til, fordi verden trenger dem. Og vi kommer kanskje bort til vaksine på slutten av samtalen. Men så det noe med å vite hva er det gode, hva er det onde, og hvordan kan jeg ta et opplyst valg som en velger, som et individ i dette samfunnet? For hvis ikke individene i samfunnet mener noe som helst om digitalisering eller om bioteknologi, så blir det fort sånn at dette blir avgjort for oss, ikke engang av våre politikere, for hvis ikke individene mener noe, så mener ikke politikerne heller, men av noen selskaper på andre siden av jorda. Ja, det helt riktig. Det ekstremt viktig nå at vi klarer å ha gode samfunnssamtaler om disse teknologiene, og ta det rett og slett og legge det litt i hendene på folket, at ikke det avgjøres av selskaper eller av folk med veldig sterke politiske motivasjoner da, som styrer samtalen i veldig stor grad. Og når det gjelder bioteknologi, så jeg kan jo ta et eksempel. Det jo nettopp som du sier, ikke sant, dette med genmodifisert mat, den kjenner vi, ikke sant, den diskusjonen der, og det veldig sterke meninger. Og det samme skjer når det gjelder bioteknologi på mennesker. Så fort man begynner å snakke om det å lage barn, for eksempel, så kommer designerbabyen med en gang inn i den samtalen. Og det ikke konstruktivt.
For det første fordi den en fantasi. Det ikke mulig for oss å ta så stor kontroll over vår egen biologi, men fordi det også ødelegger samtalen om annen bruk av bioteknologi, som veldig viktig. Og det ser vi på hele, på alt som gjelder bioteknologi, så det krevende. Mm. Fra designmenneske og designbaby til fremtidsmenneske. Jeg har igjen som et halvt øre og et halvt øye lest om CRISPR, og måten CRISPR ble brukt i Kina for å fikle litt med DNA-en til et par identiske tvillingjenter, og hvor da en eller to av dem ikke kan bli smittet av, og så husker jeg ikke helt hva. HIV. Mm. Og jeg lurer på om det en science fiction, det fabrikert, det reelt, og hva betyr det da, egentlig? Ja, altså denne hendelsen, for å si det sånn, det var en kinesisk forsker som da valgte å bruke CRISPR, som en sånn altså en teknologi som gjør at vi kan skrive om eller redigere i arvestoffet vårt, i DNA. Han valgte å bruke det da på disse to tvillingjentene for å prøve å gjøre dem resistente mot HIV. Ufødte tvillingjenter. Ja, mens de var befruktet egg da. Så dette jo endringer da, som ikke bare vil ramme dem, men som går i arv da. Ikke sant? Så når man gjør det på et så tidlig stadium, så vil det jo bli i alle cellene deres, også i kjønnscellene. Så det vil fortsette å gå i arv da, til etterkommerne, til disse jentene. Så det jo første gang, så vidt vi vet, at noen har gjort det, altså direkte gått inn og endret på gener og laget altså, en arvelig genetisk endring. Så dette kommer til å være et vendepunkt, egentlig, eller en kjempestor, viktig hendelse i menneskets historie. Det skal sies at altså, det ikke tull. Han gjorde dette, og alt tilsier at dette faktisk skjedde. Han sitter nå i fengsel da, i Kina. Og det viser jo litt at han satte litt sånn et ansikt på denne utålmodigheten som enkelte har når det gjelder ny teknologi. Han gikk alt for fort fram, det egentlig alle enige om. Denne teknologien og måten, altså det å bruke det på ufødte barn, kan absolutt ha noe for seg en gang i fremtiden. Men tiden ikke nå, både fordi at teknologien ikke moden nok, vi vet ikke nok om risiko knyttet til den typen bruk, og fordi at vi har ikke rukket å ha nettopp disse samtalene om hvorvidt samfunnet synes det greit at vi gjør dette. Så alle egentlig helt enige om at dette skulle aldri skjedd, men allikevel, men det viser jo litt at vi har ikke så god tid på å diskutere disse typen ting, fordi at enkelte går jo veldig fort frem. Ja, og den utålmodigheten, jeg da av den utålmodige sorten, ikke sant? Og trenger derfor litt god rådgivning av folk som kan både samfunn og etikk og politikk. Men det som jeg sitter og lurer på, for det første har vi råd til å være så tålmodige, og så akkurat HIV kan man kanskje lære seg å prøve å unngå eller håndtere hvis man har først fått det, men det finnes en del ganske grusomme genetiske sykdommer som man kan gjøre noe med hvis man hadde begynt å diskutere dette med foreldre til noen av disse barna som viser seg å ha det, og litt sånn som diskusjon rundt også, skal man egentlig hindre aldring eller ikke? Det kommer an på om du snakker med en 40-åring eller en 90-åring, ikke sant? Ja. Og det det første spørsmålet jeg har, og det andre spørsmålet jeg har, altså det etiske rundt det å faktisk redde noen barn, på bekostning av at man tar en stor risiko på kanskje vegne av hele menneskeheten. Mm. Og det andre spørsmålet som jeg har lyst til å spørre deg på, det kommersielle siden av dette her. Du og jeg og politikere kan kanskje synes at dette gikk litt fort frem, men den som kan tjene penger da, på å lage et litt sunnere menneske, vil ikke være enig med oss. Hvordan skal man tenke rundt dette? Ja, nei, altså, som du sier, det ligger jo noen potensielle gevinster i den teknologien når det gjelder særlig veldig alvorlige genetiske sykdommer, og det grunnen til at vi må velge på en måte nå en kurs fremover, som ikke ødelegger for oss selv, fordi nettopp den gevinsten kan være så stor. Så hvis man blir for utålmodig og tuller det til, så kan det egentlig sette hele feltet tilbake. Det har vi sett med det vi kaller vanlig genterapi, som ikke sånn arvelige endringer, men hvor man reparerer gener i kroppscellene til folk. Da. Det gikk litt for fort i starten. Det ble noen bivirkninger som var til dels ganske alvorlige, og feltet ble satt tilbake med minst et 10 år, vil jeg si. Og det det samme vi må forsøke å unngå nå, ikke sant? At vi besinner oss i hvert fall nok til at vi har
en forståelse av teknologien som gjør at vi i hvert fall ikke hiver oss ut i noe som irreversibelt og vi ikke klarer å kontrollere. Men når det sagt, så jeg også litt utålmodig på dette området. Jeg tror at som jeg skriver i den boka, at om kanskje 10 år fra nå, når den teknologien har blitt bedre, at noen kommer til å bruke den til å lage arvelige endringer i mennesker for å forebygge alvorlig sykdom. Og det vil være et gode for mange. Og det er jo, da kommer vi over på det etiske i det. Fordi den etiske samtalen om bioteknologi har veldig lenge vært, er det etisk å endre på gener for eksempel? Mens vi kan jo snu på det nå og si, er det etisk å ikke gjøre det hvis man kan forebygge alvorlig sykdom? Nå, det som er spennende er at internasjonalt så begynner egentlig ganske mange å lande ned på en side hvor de sier at antagelig så er det etisk eller moralsk påkrevet i fremtiden å endre på genene til barna våre for å forebygge sykdom. Det som blir vanskelig er å finne, ikke sant, hvor går grensene, hva er alvorlig sykdom, hva er mindre alvorlig, hvor går på en måte den grensen for hvor stor risiko vi skal ta, og hva som er, på en måte, hvor stor rolle vi skal ta i å bestemme genene til fremtidige generasjoner. Da. Kan jeg spørre deg? Sorry. Ja, bare spør. Det jeg bare sitter og lurer på, det blir veldig fort veldig betente følelser og diskusjoner rundt sorteringssamfunnet. Men er det mulig å tenke som så at hvis man er født med uhelbredelige sykdommer da, som gjør livet vanskeligere, så skal man selvfølgelig ha alle mulige støttemidler og politikk og følelser som man skal kunne leve et fullverdig og godt liv. Men hvis man kan hindre det, så må det også være lov. Mm. Eller? Ja, det kan man absolutt tenke, og det er mange som tenker sånn. Når det er sagt, så er det jo, dette er jo et vanskelig tema for dem som er rammet av den typen sykdommer, så det er nok ikke helt enighet om hva som er på en måte den etisk beste tilnærmingen til dette. Men det er klart, jeg tror absolutt at det er mulig, og det finnes jo allerede teknologi i dag som hvis man har en arvelig sykdom, at man kan bruke for å forhindre at det går i arv ved heller utvelgelse, da, altså faktisk sortering. Ikke sant? At man befrukter et egg, og så kan man sjekke genene og velge et befruktet egg som ikke har fått det sykdomsgenet. I noen tilfeller så lar det seg gjøre. Så det er jo midt i den sorteringsdebatten fra før av. Og kanskje vil denne nye CRISPR-teknologien gi enda bedre muligheter til å forebygge at sykdom går i arv. Så jeg tror det er plass til begge deler. At det skal være plass til de som faktisk blir født med sykdommer. Vi kommer ikke til å klare å utrydde absolutt alle sykdommer heller. Men at det samtidig må være rom for at de som ønsker å bruke teknologi for å forhindre sykdom, at det også er lov. Du, Sigrid, fortell oss litt, hvis du skulle oppsummert boken Fremtidsmenneske, hva dreier den seg om? Ja, altså det jeg har forsøkt er jo å ta for meg hele livsløpet til et menneske, hvordan bioteknologi kan påvirke oss i absolutt alle faser, fra nettopp dette med unnfangelse og lage barn, og gjennom livet og frem til livets slutt, og hvordan da fremtidens bioteknologi kanskje til og med kan la oss bremse eller reversere aldringsprosessen. Så både så prøver vi å gi et sånt kunnskapsgrunnlag som ikke at alle skal bli eksperter på bioteknologi, for det trenger man ikke. Dette var jo det vi snakket om i sted. Men et sånt grunnleggende nivå av kunnskap, sånn at man skjønner litt hva som skjer. Men også da innspill til refleksjon rundt de litt store spørsmålene som man møter da underveis. Ikke sant? Hvor går grensene for hva vi skal kunne bruke teknologien til? Hvordan vil man selv håndtere det? Hvis man, fordi i økende grad så vil man støte på disse problemstillingene selv, fordi som, ja det svarte jeg for så vidt ikke på, dette med det kommersielle, ikke sant? At det blir jo stadig flere tilbud som man kan benyttes av om man ønsker, og hvordan skal man da ta sine egne valg når man møter denne bioteknologirevolusjonen. Så det er det egentlig boka prøver å gjøre, bygge kunnskap og invitere til refleksjon rundt store spørsmål. Kan du gi oss 2 eller 3 hovedeksempler? Hvor tror du valgene blir vanskeligst? Sånn at folk kan for eksempel ha noen gode diskusjoner rundt middagsbordet i dag.
Ja, det jo en del bruk av bioteknologi som ikke er så veldig kontroversielt, men de vanskeligste valgene, de, vi har allerede snakket om det å lage barn. For eksempel så har det blitt vist at man ved hjelp av bioteknologi kan gjøre potensielt to av samme kjønn til foreldre til et biologisk barn. Det har man klart i mus, så to musemødre er nå foreldre. Og det er jo et av de... Jeg husker at mannen min rapporterte til meg om dette her, og han sier at gratulerer, snart er jeg helt unødvendig. Ja, det er det. Mannfolk er kanskje ikke nødvendige i fremtiden, hvis man kan lage kjønnsceller på bestilling, da, for det er det det egentlig er. Dette er snakk om å ta for eksempel hudceller og omprogrammere de til å bli kjønnsceller. Så da kan man i prinsippet lage både egg- og sædceller fra hvem som helst. Og så i fremtiden så er det jo ikke helt utenkelig at den teknologien vil også kunne gjøre det mulig for mennesker da. I et homofilt par for eksempel, og la dem få barn sammen. Det er jo noen etisk litt pikante spørsmål som oppstår. Samtidig som det viser på en måte at her har vi teknologi som kan gi nye muligheter for folk som ellers ikke kanskje ville fått barn i det hele tatt. Så det er jo et eksempel på noe som kan bli både veldig interessant, men også krevende. Kan jeg spørre deg et dumt biologispørsmål? Må det være levende celler, eller kan det være, altså, kunne man teoretisk funnet noe gamle skjeletter, eller noe hår, eller, og gjort det om til levende genetisk materiale? Ja, i prinsippet så kunne man det. Det må være intakt nok da. Så når man finner, nå er det jo for eksempel noen forskere som prøver å gjenoppleve mammuten. Mm-hmm. For de har funnet noen sånne frosne mammutkadavre i isen på Sibir. Og prøver da å ta biologisk materiale derfra og gjøre det til en mammut. Men spørsmålet er jo da, er det helt nok? Er det sånn at man kan bare ta det og gjenoppleve det om du vil, eller ikke? Og antagelig i mammutens tilfelle så får man ikke det til. Men hvis det er en nylig avdød person, for eksempel, så er det ikke helt umulig at man kunne tatt det. Da må man på med noe som heter kloningsteknologi, for eksempel, hvor man da tar deler, eller tar DNA da, egentlig, fra det biologiske materialet, og så overfører det til en annen celle, for eksempel. Så det er ikke helt umulig. Og det er jo noe av dette som, da kommer man inn på litt dette med personvern og sånn, det er en gruppe mennesker som har da samlet en biologisk materiale fra glass og kopper og sånt fra Davos på et av disse møtene som blant annet Donald Trump var med på, og sier da at de har biologisk materiale, og det kan jo de da i prinsippet gjøre hva de vil med. Så det bare for å liksom vise litt disse problemstillingene da. Veldig sånn dark black mirror, eller hva det nå heter. Ja. Men jeg bare sitter også og tenker at nå er det 25 år siden, tror jeg. Jeg var i Oxford når vi begynte å... Oxford Debate Society hadde tema Dolly the Sheep. For da ble hun klona, så vi går fra Dolly the Sheep til Donald Trump. Men, ja. Men altså, hvor ble det den debatten? Vi tenkte at nå blir alt annerledes, men så... Men ja, altså når det gjelder... Ja, når det gjelder kloning, så var jo, ikke sant, den gangen Dolly ble klonet, så var jo skremselsbildet at neste, nå kloner vi mennesker, ikke sant? Men det er jo ikke bare teknologien som er i spill her, ikke sant? Det er jo noe med, ønsker vi egentlig å klone noen, og hva skal vi med det? Så det er jo ikke først og fremst tekniske begrensninger som gjør at vi ikke har klonet mennesker, det er fordi at vi synes ikke det er etisk forsvarlig å drive med. Men du og jeg synes ikke det, men det har vært folk som har prøvd å klone sine avdøde kjæledyr. Ja. Og jeg lurer på om det faktisk finnes et kommersielt tilbud på det et eller annet sted i USA. Det gjør det. Både kjæledyr og husdyr for øvrig kan man klone. Det som er begrensningen der, eller kanskje kunden ikke er helt klar over, er at det er jo veldig usannsynlig at et klonede dyre blir likt som opphavet. Fordi det er jo mye mer enn bare genene som gjør, som bestemmer hvordan man blir. Da. Det er jo samspillet mellom gener og miljø, blant annet, så det vil nok ikke bli noe identisk. Det blir ikke samme personlighet, og det blir kanskje til og med ikke samme farge? Nei, det kan bli veldig annerledes. Så interessant. Mm. Ok. Så vi snakket om kloning av mennesker, vi snakket om design av mennesker, men vi snakker også om at dette her kan hjelpe på veldig mange
seriøse sykdommer. Altså ikke nødvendigvis, det finnes genebasert kreftforskning, man jobber med vaksiner. Kan ikke du fortelle oss bitte litt om det? Hvor brukes dette her i vanlig genterapi? Ja, det er en enorm utvikling på det området, og det er jo ikke så etisk betent, det å bruke det som en medisinsk behandling på en person når det ikke går i arv. Og det har jo vært først nå de siste 5-6 årene at vi virkelig har sett de store gjennombruddene. Det er jo delvis fordi at, som jeg sa i sted, det var jo en litt sånn setback på hele feltet, fordi at det var noe, i starten så var det noen av pasientene som fikk bivirkninger, men nå har det blitt mye tryggere og bedre, og nå går forskningen veldig, veldig fort. For eksempel i kreftbehandling så bruker man genteknologi til å omprogrammere immunceller fra en pasient, og gjøre dem virkelig, virkelig bra til å drepe kreftceller. Og dette er snakk om personer som i utgangspunktet har fått diagnosen uhelbredelig kreft, som da etter den typen genterapi blir helt kreftfrie. Så dette er virkelig et kjempegjennombrudd i kreftbehandling. Og så har vi en del andre sykdommer, for eksempel muskelsykdommer og andre sånne genetiske arvelige sykdommer, hvor man har da klart å reparere disse genfeilene som forårsaker sykdommen i så stor grad at i noen tilfeller så er det snakk om at de blir kurert. For eksempel en sånn blodsykdom som heter sigdcelleanemi, så har man da reparert en genfeil i blodcellene sånn at pasientene blir symptomfri. Og dette hørtes jo ut som sci-fi for ikke så mange år siden, og nå er det her. Og den pipelinen på dette området er kjempestor. Vi kan forvente rask utvikling på dette feltet. Men det er sci-fi for noen, og så er det science reality for noen. Kommer an på både landet, og så hvor gode er Norge på dette her, og når det gjelder kreft, kan ikke du hjelpe meg å forstå, det er bare noen veldig bestemte typer kreft, og så jobber man med å utvide dette, for det er mange tusen typer kreft egentlig, ikke sant? Og det går på å kjenne igjen. Eller kan alle typer kreft programmeres i immunsystemet? I teorien så kan det det, men foreløpig så er det jo blodkreft som man har lykkes best med, og det er tekniske årsaker til, fordi det er enklere på mange måter. Men alle krefttyper har på en måte sine kjennetegn, og kreftcellene, det man gjør er at man egentlig trener opp immunforsvaret til å gjenkjenne akkurat de kreftcellene som man ønsker. Så da, det kommer nok sannsynligvis også til å bli behandling for andre typer kreft, når man har fått utviklet teknologien videre. Det føler jeg meg ganske trygg på. Men det er enkelte ting som gjør at noen typer kreft er mer krevende enn andre. Blant annet fordi at svulstene kan være liksom veldig forskjellige innad. At det er veldig mange forskjellige typer kreftceller i en svulst, som gjør at man må utvikle teknologien mer da, før det blir effektiv behandling. Mm. Men i Norge, så du kan si at på forskning- og utviklingsfronten, så er det jo ikke Norge som er i førersetet på dette. Det er jo andre steder. Men det jobbes jo veldig mye for å få til et system hvor vi for eksempel kan ta flere kliniske studier i Norge, hvor også pasientene kan være med på sånne utprøvinger, fordi det er jo i kliniske studier man vil få tilgang på disse behandlingene i ganske lang tid fremover. Så det er veldig stor interesse for det. Men så er det som er litt utfordrende, er jo blant annet å ta disse behandlingene inn i helsetjenesten, fordi de koster altså en liten formue, disse behandlingene, av ulike årsaker. Og vi kommer til å måtte si nei til ganske mange av disse behandlingene hvis ikke vi legger om systemet, finansieringssystemet i Norge. Men det er litt interessant, for da kommer vi fort til å komme til den debatten om hva koster et liv og så videre. Mm. Og går det an å omorganisere måten vi driver med helse på? For å kunne utnytte noe av disse systemene, hva er det som koster veldig mye? Er det analyse av data, celledata? Er det det å rigge til programmeringen av immunsystemet? Hvor kommer de store kostnadene? Det er litt ulike ting. Altså, for mange av disse pasientgruppene så er det snakk om veldig få pasienter. Det vil si at alle utviklingskostnadene for firmaene som utvikler behandlingene skal tas inn på noen veldig, veldig få pasienter, som gjør at prislappen uansett kommer til å bli veldig høy. I tillegg så er det, dette er ikke en pille, ikke sant, som man spiser. Dette er avanserte behandlinger hvor man må ta
celler ut fra pasienten. Ofte må man sende dem til et annet sted i verden og gjøre selve liksom, den genetiske programmeringen der. Sende det tilbake. Pasienten skal være på sykehus med immundempende. Det er veldig omfattende ting dette her som koster penger. Så sammensatt så blir det da en høy prislapp. Men det som er nytt med disse genterapiene er at de, veldig mange av de er engangsbehandling. Som gjør at du får en helt annen økonomi i det. Vanligvis så betaler vi jo en medisin i løpet av lang, lang tid, ikke sant? I løpet av et liv. Så man sprer ut den økonomiske kostnaden. Men i dette tilfellet så skal alt betales upfront for hele behandlingen. Og det er en kjempeutfordring. Så selv om totalgevinsten kanskje er større, fordi, både fordi man jo da faktisk får mye bedre helse og kan være arbeidsfør og den typen ting, så vil engangsprislappen som helsetjenesten skal betale være så høy at det vil slå veldig hardt ut på helsebudsjettene for det året. Ikke sant? Så lenge man har finansieringssystemet som man har i dag, hvor alt skal betales med en gang, så vil det ikke fungere. Og så er det også noe med at dette er teknologi som man ikke har prøvd så lenge, så det er mye usikkerhet om langtidseffekt, for eksempel. Vil dette vare hele livet, den effekten? Betaler man alt for mye for en effekt som kanskje dabber av etter hvert? Så helsetjenesten og politikerne er ikke villige til å ta den risikoen, sånn som finansieringssystemet er i dag. Så vi trenger å tenke litt nytt, da. Om vi for eksempel kan ha noe avdragsbetaling, eller type pay for performance, da. At man ikke betaler fullpris hvis det ikke funker så bra som man hadde tenkt. Og det er mange diskusjoner om, da, i politikken, det skal sies. Men Sigrid, jeg antar at noe som fungerer på en bestemt type kreftcelle i Norge, vil også fungere på samme type kreftcelle i USA. Og dette minner meg litt om den debatten vi har i IT-verden, om liksom, hvor høy er din patentbunke versus hvor høy er min patentbunke. Og så kunne ikke man inngått i et fellesskap, i et partnerskap, hvor en eller annen sånn proporsjonalitet, hvor man bidro med noen typer løsninger, og så hadde man tilgang til helhetlig sett med oppskrifter? Jo, det er jo ideelt sett så vil det jo bli mer sånn, da. Og gjerne et offentlig-privat samarbeid, hvor man i større grad utvikler plattformer eller liksom noe sånn grunnleggende teknologi. Så jeg ser jo for meg at i fremtiden at det blir sånn, men vi er ikke der nå. Det er ganske langt dit, fordi systemet er ikke rigget ordentlig for det, og fordi det fortsatt er et såpass sterkt kommersielt marked rundt dette, at det primært er den private industrien som vil drive det en god stund fremover. Men det satses jo også i Norge på å bygge opp infrastruktur for å gjøre egen forskning, da, på dette. Mm. Så jeg er jo optimist om at det på sikt vil bli bedre. Mm. Men du sier at det sentrale dilemma for deg, det er rett og slett at dette vil fundamentalt endre premissene for måten vi lever livene våre. På hvilke måter? Ja, altså, vi har jo det vi kjenner da, ikke sant, av våre spilleregler, om du vil. At, ikke sant, det trengs alltid en kvinne og en mann for å lage et barn, biologisk sett. Vi har ikke egentlig hatt så mye kontroll over genlotteriet, og vi skal jo dø, ikke sant? Vi skal dø før vi blir 120, som er på en måte en sånn absolutt grense i dag. Men med bioteknologi så kan man faktisk endre på livets spilleregler. Plutselig så gjelder ikke de lenger. Og det er, jeg tror, de færreste skjønner hvor grunnleggende vi er i ferd med å endre på nettopp det, altså livets spilleregler, og hva det kommer til å bety for det å være menneske, og hvordan vi kan leve. La oss ta det med aldring, da, for eksempel. Det virker jo helt... Det høres nok antagelig science fiction ut for mange, men jeg tror at om ikke... Altså, i fremtiden, så vil vi kunne leve flere tiår lenger enn vi gjør i dag. Altså, 150, det tror jeg absolutt er innen rekkevidde. Og selv om ikke det høres kanskje så dramatisk ut sammenlignet med 120, da, som er en maksimumsalder nå, så vil det ha enorm betydning for samfunnet. Ikke sant? Hvordan vi, liksom hele samfunnsstrukturen vår, hvis vi skal leve så lenge. Fordi, også fordi veldig mange flere vil leve forbi 100, ikke sant? Og det har noe med alt fra liksom, pensjonsalder til andre og tredje gangs utdanning til hvordan håndterer du så mange demente på en gang? Ja, nettopp det, ikke sant? Og vi ser jo allerede tendensen til at vi begynner å få en del utfordringer med at liksom hele den demografiske balansen er i ferd med å forskyves, at vi blir eldre, og vi blir flere eldre enn det er unge. Og det vil jo forsterkes enda mer med denne typen utvikling. Og i tillegg så er det jo en del spørsmål knyttet til
altså hvem som skal ha tilgang på disse behandlingene. Det vil jo primært være tilgjengelig for de som har, som er ressurssterke, da. Så det vil jo bli kanskje mer også sånn type urettferdighet rundt om man skal kunne kjøpe seg et vesentlig lengre liv eller ikke, om man må ta til takke med liksom de kortene man fikk utdelt da, i starten. Så det er mange spennende og krevende samfunnsmessige dilemmaer da, som vi kommer til å komme opp i. Men samtidig så synes jeg, og det er veldig, som molekylærbiolog, så synes jeg det er utrolig spennende med vitenskapen i det. Altså det at aldring er noe plastisk. Man har jo alltid tenkt at det er noe som ruller og går av seg selv. Og det er jo en kjempekomplisert biologisk prosess, men man har vist i laboratoriet at det er mulig å styre den i mye større grad. Forsøksdyr, det er jo vist at de kan leve mange ganger det som er vanlig, hvis man bruker bioteknologi. Jeg hadde to sånne store, hva skal jeg si, etiske sannhetsøyeblikk rundt akkurat disse problemstillingene. Den ene var når Ray Kurzweil var i Norge, i Oslo, for et par, tre år siden, og han snakket om anti-aging technologies. Han var så for, og jeg har siden sett litt videoer av ham, og sånt, han spiser en sånn cocktail av 100 piller, tror jeg, om dagen, og jeg skjønner ikke navnet på noen av dem, men det er et eller annet som effektiviserer cellenes regenerasjonsevne da. Og jeg husker at jeg diskuterte med mine venner i Silicon Valley, liksom Ray da, og jeg sa at jeg skjønner ikke at han er så ukritisk positiv, ikke sant? Og så sier de til meg at Silvia, du må skjønne at vi her i Silicon Valley er ferdig med den der diskusjonen om det er uetisk å være mot dødeligheten. Og jeg liksom måtte tenke meg om tre ganger hva de egentlig sa, men jeg tror de mener at altså, what's the catch? Altså, hvorfor i all verden skulle ikke vi ha udødelighet? Og jeg er rimelig sikker på at vår dødelighet er det som gjør oss til noenlunde gode mennesker, da. Og ikke minst det du snakket om, det der spillotteriet, eller genetisk lotteri, da. Som, altså, helse er relativt normalt fordelt, litt sånn på tvers, ikke sant? Og det at ikke du kan kjøpe deg til alt, at ikke noen kan ha så mye mer makt enn andre, jeg tror det er en grunnleggende del av det å tro at det er litt likhet i samfunnet. Og hva er en sånn evne til å kjøpe seg 30 eller 50 år mer vil gjøre med samfunnsvevet, tør jeg ikke tenke på engang. Nei, jeg tror samtidig at det er litt uunngåelig. Altså jeg tror, bare for å ha det sagt, så tror jeg ikke på udødelighet. Jeg tror det er utenfor vår rekkevidde, rett og slett, fordi vi er for kompliserte biologisk sett. Men at vi kan dytte ganske dramatisk på våre begrensninger, det tror jeg absolutt er mulig, og jeg tror det kommer til å skje nesten uansett hva du og jeg måtte mene om det, fordi det er så sterke drivkrefter bak. Og vi ser jo for eksempel Google da, som investerer milliarder av dollar inn i sitt datterselskap som driver med sånn anti-aging behandlinger og den typen ting. Så ja. Men det andre eksempelet jeg skulle få opp nå, det er egentlig denne tanken. Jeg leste den der David Sinclair-boka om aging, jeg husker ikke hva den heter, men noe sånt som Why We Age. Den var i like store deler provoserende som inspirerende, ikke sant? For mannen kan tydeligvis mye biologi, genetikk og farma og medisin. Og de eksperimentene på rottene som han snakker om, hvor de håndterte nettopp denne regenerative evnen deres, hadde spennende resultater. Men han angriper aldring som nesten et sånt etisk forfall. Altså han... Altså, det er det siste problemet vi må løse nå. Vi har liksom det, og det er den sykdommen alle dør av. Og, ikke sant, hvorfor skulle, og jeg tenker at det å ha litt respekt faktisk for aldring som en del av et godt liv, da. Mm. Det er noe der som jeg ikke finner noe ord på. Nei, men vi prøver å vise det litt i den boka vi har skrevet, da, jeg og medforfatteren min. Og på den ene siden, for du har jo nettopp det, ikke sant, som ser på dette som nærmest en sånn teknisk glitch, ikke sant? At vi eldes og at vi forfaller, og at det er noe vi skal løse, versus det å si at det er jo en del av det å være menneske, ikke sant? Man går gjennom disse livsfasene,
Og man har sånn, ja, livet sånn rimelig godt disponert, og man skal gi fra seg på en måte plassen da, til de som kommer bak. Og det at man ikke, eller at det som gir livet mening da, at det er at det tar slutt, fordi man har noe man skal utrette i sin tid, og så er det over. Så det blir jo på en måte en litt sånn filosofisk diskusjon også dette, ikke bare en biologisk en. Og det er veldig viktig å ha med seg som et sånt bakteppe. Du nevner dette med reversering av aldringsprosesser som et eksempel fra boka. Kan ikke du si to ord om hvordan det funker? Jo, jeg kan godt, det jeg har tenkt å trekke frem et eksempel med at det faktisk allerede skjer i naturen. Det finnes en manet som heter Turritopsis, som gjør dette helt av seg selv. Den kan reversere aldringen, den er på en måte voksen og ferdig utviklet. Og så reverserer den seg tilbake igjen til en sånn prepubertal tenåring, og blir en såkalt polyp. Og så starter den på nytt igjen da, for å utvikle seg til en ny manet. Så det viser liksom noe om at det er jo biologisk mulig. Da er ikke vi maneter, vi er ganske langt unna maneter, og det er langt fra å kunne gjøre det på mennesker, men bare som et konsept, så viser det hvordan biologien faktisk kan fungere. Og det å lære fra naturen, hvordan andre organismer fungerer, og ta det og, for å prøve å bremse aldring, eller egentlig forebygge alderdomssykdommer, da, for det er det som er egentlig hovedmålet her i mennesker, det har jo vist seg å gi ganske spennende resultater. Så, men det som er vanskelig er å skille mellom ikke sant, hva er normal aldring og hva er syk aldring. Ikke sant? Fordi ingen vil jo ha demens, for eksempel. Men demens er jo et resultat av at vi blir gamle, av at cellene slites ut. Så spørsmålet er om vi klarer å bruke den kunnskapen til å forebygge demens og andre alderdomssykdommer, uten at vi vesentlig forlenger levetiden vår, hvis det er det man ønsker å unngå. Det vet jeg ikke om det er så enkelt, altså. Nei. Veldig bra. Du nevner også med melkekartonger, melkedrikking i USA. Ja, hva sier det eksempelet? Det er ikke egentlig så veldig morsomt eksempel. Det illustrerer er at kunnskap kan misbrukes, og det ser vi gjentatte ganger når det gjelder biologi og bioteknologi. Altså, dette er hvite nasjonalister i USA, som samles i grupper og drikker melk for å bevise på en måte sin genetiske rasetilhørighet. Og det springer ut av kunnskap om at de som er av europeisk avstamning, de tåler melkesukker. De har en genmutasjon som gjør at de kan bryte ned melkesukker. Og at den finnes i europeiske, men ikke andre folkegrupper. Da. Så da gjør de dette. Det de jo da fullstendig ignorerer, er både at det er jo alltid kjempestor variasjon innad i en folkegruppe, så du vil finne folk av europeisk avstamning som absolutt ikke kan bryte ned melkesukker, og som er laktoseintolerante, og du har folk fra andre folkegrupper som har den evnen, og den har oppstått helt av seg selv i andre folkegrupper også, så det å skulle bruke det som noe slags bevis, det viser jo litt hvor krevende det er med når det blir politikk og maktmisbruk, på bakgrunnen av vitenskapen. Vi kjenner jo selvfølgelig også eugenikken, ikke sant, og Hitler og alt det der. Det er litt det samme, egentlig. Der er det et utrolig fint sitat, egentlig, fra boken din, som du har valgt ut. Skal jeg lese den, eller skal du lese den? Ja, leste du. Historien om livslang kjærlighet kan ikke skrives kun med bokstavene A, C, G og T. Jeg synes den er så veldig fin, fordi den minner oss på at medisin og teknologien kan gjøre veldig mye. Men det er utrolig mange flere krefter i livene våre, og godt er det. Mm. Ja, jeg liker det sitatet veldig godt, fordi den viser jo litt, enkelte prøver å redusere alt til en slags biologisk vitenskap for å forklare hvem vi er. Men det er ikke så enkelt, og selv om det er elementer ved biologi og genetikk som kan på en måte forklare ganske mye, så vil det aldri kunne gi et helt nøyaktig svar. Men i den sammenhengen, så jeg kan jo nevne at for eksempel i Nigeria, så har de da innført lover som sier at hvis du har en sykdoms, eller en genfeil som gir sykdom,
hvis både du og partneren din har den, så får dere ikke lov til å gifte dere. Og det er jo det er for å forhindre at man får barn som blir syke. Men samtidig så viser det hvordan det krasjer, hvordan dette med vitenskap krasjer ofte med det som gjør oss menneskelige og det som er nært og personlig. Og sånn vil det være. Vi støter på stadig vanskelige problemstillinger når vitenskap skal tas inn i en sånn samfunnsmessig kontekst. Så jeg vet ikke hvordan du hadde følt det hvis du ikke fikk lov å gifte deg med den du elsket. Nei, ikke spesielt glad, det er jeg ganske sikker på. Og så har jeg spørsmål om, om det går an å, å måtte beskytte barna, eller beskytte seg mot barna, mot at man kan gifte seg. Jeg vet ikke hvordan... Altså, for vi har kommet ganske mye lenger da, i medisin enn den gang man først lærte at innavl ikke er bra. Ja, det er klart. Og nå er det jo ikke nødvendigvis en dødsdom heller, fordi man har behandlinger som kan fungere. Så det kan jo hende at det blir enklere i fremtiden. Men likevel så viser det jo noe av utfordringene, på en måte. Mm. Hvilke andre lignende bøker burde vi se eller lese eller... Ja, altså de jeg har valgt ut handler jo egentlig ikke om samme tema. Altså det finnes jo andre bøker på mitt fagfelt også. Jeg liker jo Yuval Hararis bøker selvfølgelig. Mm. Men hvis jeg skal trekke fram noen fra norske forfattere som er litt i samme, hva skal jeg si, populærvitenskapelig sjanger da, så vil jeg gjerne trekke fram Sunniva Rose sin nye bok Vi er stjernestøv. Det er på, i likhet med bioteknologi, så skriver hun da om fysikk og blant annet kjernekraft og en del andre ting som også er ganske kontroversielt, men veldig viktig at vi klarer å ha gode samtaler om i samfunnet, fordi det kan ha store muligheter for hvordan vi måtte, når en bærekraftig fremtid. Og den andre boka er Morten Goodwin sin Myten om maskinene, som handler om kunstig intelligens, som også er en kontroversiell teknologi som samfunnet trenger et sånn minimum av kunnskap om for å forstå hvordan, hva som kommer. Veldig bra. Vi har egentlig snakket med Morten om myten om maskinene, og så var ikke klar over at Sunniva har kommet ut med boka, men hun er altså den første partneren i Learn, så vi må definitivt ta en prat med gode Sunniva om stjernestøv. Ja, det må dere gjøre. Ja. Du, hva blir ditt neste bokprosjekt? Jeg tenker jo at jeg er nødt til å skrive en bok om bioteknologi og mat, så fremtidsmat da, egentlig. Det kommer til å være stor utvikling, rask utvikling på dette området, og det kommer til å være kjempeviktig der også at vi klarer å snakke fornuftig. Dette er jo etterkommeren til genmodifisert mat på en måte. Nå kommer jo CRISPR-mat. Vi må klare å ha gode samtaler om det, sånn at vi klarer å bruke den teknologien til de gode formålene, og ikke la oss bli alt for redde, bare fordi at noe høres fremmed ut. Så den boka, den tror jeg vi trenger. Den har jeg tenkt å skrive på et eller annet tidspunkt. Du, det høres veldig spennende ut. Og hvis man skal spøke med det, så folk skal skjønne forskjell på CRISPR-mat og CRISPY-mat. Ja. Godt sagt. Du, ikke sant? Sigrid Bratli, alltid en glede og inspirasjon å snakke med deg. Tusen takk for at du var med oss i Learn Bokbad. Veldig hyggelig.